Det er det en måte å ønske sin gamle farbror velkommen hjem igjen da. Nei. Hva gjør du her? Hei, så godt å se deg da. Vet du hva, sist vi snakket sammen, så var jo du i Katar. I Katar? Ja, men det er jo lenge siden. Ja. I mellomtiden så har jeg vært i Oman da. Akkurat. Ja. Og Dubai. Og Dubai, ja, det hadde jeg glemt, det hadde jeg glemt, ja. Ja. Unnskyld, Kim.